Den Stålande videre, og så Sandberg mot Liseth, hedder ned, Stålande Haugesund spill, og så går Vagi i bakken. FK Haugesund hadde ledet 1-0 hele kampen. Vagi skåret etter 3 minutter allerede, men så kontra altså Åsane på overtid, og det ender 1-1. Men det er jo bra da, Fardy, at det ikke dreier seg om poeng ut på her i dag. Ja, sånn sett er det veldig bra at det kun dreier seg om å komme i gang, få kroppen i gang. FKH fremstår egentlig veldig bra i store deler av kampen. Sliter litt med å score mål, men spesielt det første kvarteret var de veldig bra, lykkes i pressspillet sitt og var tydelige i det de foretok seg. Så store perioder av kampen var veldig bra, så er det perioder der de ikke er så veldig bra, og da er de sårbare på overganger, de rufser tilbake, og så det er tydelig at det er en del å jobbe med, men så er det veldig mye bra. Hvordan var det å spille ut på her i dag? Første kampen på 4 måneder. Ja, det var gøy det. Det var energi, det var trykk, det var gunstig brudd og en bra moral. Så starten var bra, så ebba det litt ut. Så nei, det er en helt grei kamp. Fin første kamp, så synd vi slipper inn på slutten, men det er helt greit. Du og Sandberg skiftet siden. I dag spilte du altså på høyrekanten. Er det bedre for deg, føler du? Ja, altså for meg så er det samme. Jeg skåret hat-trick på høyrekanten i fjor, så det er litt et fett hvor jeg spiller. Så om det er høyre eller venstre, så behersker jeg det også. Men jeg tenker når du spiller på venstrekanten, så er det mer naturlig for deg å trekke inn og skyte med høyre. Akkurat den mister du vel her? Jeg har jo venstre fot nå, så det er viktig å øve litt på den nå. Så vi får se. Jeg har ferdigheter nok til å spille på begge sider, så det går helt fint. Hvordan opplevde du banen her? Det så humpet ut fra tribuneplass. Nei, det var et steg opp fra Haugebanen. Han er ikke på sitt beste, men nå går det vel kanskje en måned til vi skal spille første kamp her hjemme. Så nå holder vi oss på kunstgress, og så kommer vi tilbake til en forhåpentligvis fin Haugesund stadion, og litt tettere og jevnere. Men alt i alt også synes du dette var en helt ok start på treningskampene? Ja, altså, det begrenser hvor mye kan være i den første kampen på nesten 5 måneder. Så i dag viser vi ganske mye bra, og så er det noe å ta tak i. Men som sett under ett, så er det en fin kamp. Og du skal selvsagt starte første seriekamp mot Sarpsborg? Ja, det er ikke tvil. Takk for det, Kristoffer Velde. Ja, det var et steg opp fra Haugebanen, sa han. Matta ut på her, men det så som sagt humpet ut. Ja, det så litt humpet ut, men jeg synes likevel i begge lager fikk spilt ok fotball i perioder, så jeg så ikke ut som det var så veldig avgjørende for måten de spilte på. Så kanskje litt skuffet over FKH. Jeg hadde forventet mer spillere enn FKH. Kan ha kanskje med typen i starten med i forhold til at når du har Palle og Fredriksen som stopper, så begrenser seg litt i frispillingen når de ikke er så trygge med ball. Men i forhold til det så Bull og de har sagt hvordan de skal fremstå, så synes jeg at det stemte ikke overens med det bildet vi så i dag. Så det var det skuffende. FK Haugesund brukte hele innbytterbenken i dag, så vidt jeg registrerte. Og da er det vanskelig å få det stabilt siste halvtimen. Men hvordan vurderer du de som kom inn på her? Var det noen av de som liksom styrket sine aksjer? Ja, jeg synes ikke det når vi får den farten til Badu der, og det uromomentet og den kraften han kom inn med, så er det jo de er litt spennende, synes jeg da. Dessler kom jo inn når det er 25 minutter, sammen gjør Leite, og de vet jo hva vi står for, så der er det jo solid, så det er, og så slipper de inn noen unge gutter i slutten her, og det preger kampen litt, og det er nok årsaken til at Åsane skårer 1-1 der, men det er sånn, det er treningskamp, så vi skal ikke legge så ekstremt mye i det. Mellom Sandberg og Velde spiller da altså nye Sondre Liseth, som en slags hengende spiss. Det var knyttet forventninger til han i dag, innfridde han deg? Ja, det synes jeg. Jeg synes han var veldig god. Han var god i mange av spillets faser. I forhold til oppspill, i forhold til det å produsere, skape ubalanse hos motstanderen. Så han overrasket meg litt at han var faktisk så god som han var i dag. Så jeg synes han skulle gjerne hatt seg et mål og to, men jeg synes han var veldig positiv. Ja, Sondre, vi var jo spente på hvordan du fremstod i FKH-drakten før kamp i dag. Jeg og min ekspert Ferdinand her følte at du innfridde for fullt. Hva følte du selv? Nei, det er en litt sånn første treningskamp-variant, litt sånn rotet og
og mye dueller og mye energi, men jeg kom greit fra det. Jeg prøvde å være, håper jeg, ta litt tak ut på der, og, men det lugget litt sånn teknisk og litt sånn, og kanskje litt skarpere siste tredjedel, og skulle hatt en scoring der, men jeg kom greit fra det, og deilig å få en 70-80 minutter i beina, så skal både jeg og resten av laget bli enda bedre til neste. Det virker som du tar tak sånn organisasjonsmessig, at du peker og snakker med de andre rundt deg og går foran der for å få dem til å presse. Du liksom, du liker å holde et drive på det. Ja da, og nå er jeg ikke 16 år lenger, så man begynner å bli voksen, og da handler det om å ta ansvar. Og det kan være en av de feltene jeg er god på, å få folk med meg, håper jeg, i press og organisere oss og sørge for at vi er sharpest mulig, oftest mulig, og det synes jeg var funket greit i dag. Og så må jeg være enda bedre på ball og sette opp andre og få muligheten å være enda sharpere, men det kommer med litt bedre form og få touch litt tilbake, så tror jeg det skal bli bra. Så det var deilig å få de 78 minutter i beina. Din spissmakker Ibrahim Awadji blir ikke sett på som en enkel mann å spille sammen med. Det er ikke alltid godt å si. Hva kommer han til å gjøre? Hvordan opplevde du samarbeidet? Veldig bra. Vi har spilt så mye sammen, men jeg tror at hvis du får oss til å fungere enda litt bedre enn du i dag, så tror jeg det blir vanskelig. Han er vel en av de skarpeste elitserien til hva gjelder å gå i bakrom, og jeg kan operere litt i mellomrom der og få litt fri tøyler, så tror jeg det kan bli veldig farlig. Han er jo livsfarlig, så hvis jeg klarer å finne han så ofte som mulig, så kommer han til å score mål, og så gjelder det at jeg også prøver å komme i posisjonene. Så jeg ser positivt på det, og så må vi også levere. Det er ikke sånn at vi får spille fordi at jeg er god på det, og han er god på sine ting. Vi må levere på trening, og levere når vi får muligheten, så kan det bli bra. Men sånn som det ser ut nå, så er det vel ikke noen diskusjon. Dere kommer til å spille 4-2-3-1 for å få plass til dere begge? Nei, da spør du feil, mann. Da må du hente Jostein Grinnøg og Bull, det er de som tar ut laget. Men jeg synes det fungerte greit i dag i hvert fall, og så viser vi at vi har litt strengere å spille på. Og så kanskje vi kommer i 4-3 til neste kamp, det vil tiden vise. Men ja, vi så greie ut i tid av dag. Takk skal du ha, Sondre. Alexander Stølås. Jeg har ingen sjanser i dag å ha munnbindet på. Det er tryggest, det, tross alt. Ja, det ville vært dumt å bli syk. Ja, det er voldsomt dumt. Du spilte venstrebekk i dag som vanlig. Hvordan følte du at du klarte deg selv? Nei, helt greit. Litt lite involvert offensivt, men sånn ellers helt greit. Hvordan opplever du å få Sandberg på siden din i stedet for Velde, som du er vant med å spille sammen med? Nei, det er jo en litt mer kombinasjonsspiller i Niklas. Så det er en annen verden det, men igjen, det er fint å spille med Veldo, for han har sine egenskaper, så det er fint det. Hva synes du om den diskusjonen som har gått i forkant nå i media? Skal Stølås eller Pedersen spille venstrebekk? Synes du at den sier seg selv, eller hva synes du om at det er en debatt rundt det? Jeg synes den beste skal spille. Akkurat nå føler du deg best, eller? Vi får se. Hvordan var denne kampen som treningskamp å regne? Føler du at dere er i ruta til tross for at dere har fått lite kamptrening? Ja, jeg føler vi har mye bra. Vi har mye av det vi har øvd på. Vi burde jo selvfølgelig klart å skåre flere mål. Så mye positivt, men igjen, det er mange ting vi kan jobbe med. Sondre Liseth, som vi nettopp snakket med her, hvordan har han kommet inn i laget? Hvordan styrker han dere, føler du? Nei, altså, jeg føler det sier seg selv. Han er en tank på topp. Han holder hvem som helst vekke, så det er en utrolig styrke vi får med han. Så kombinasjonen med han og Vajje er jo, det kan bli farlig. Og du har selvsagt tenkt å spille venstrebekk neste gang, Odo, mot Viking blir vel det neste helg? Jeg skal nå jobbe med en for det, i hvert fall. Skal vi begynne å tenke litt på en serie 11 her? Hvem tror du kommer til å stå i mål, først av alt? En hadde jo ventet at Egil Selvik skulle starte i dag. Nei, jeg blir meget overrasket hvis ikke Selvik står i mål, så det tror jeg nok han kommer til å gjøre også. Hvis ikke han gjør noen fatale feil de neste treningskampene, så det får vi jo bare spekulere i. Men hvis vi skal ta ut fra det sånn som står i dag, så starter han. Vi hører vel forlydende om at det er bestemt at han skal stå mot Viking i hvert fall i neste gang? Ja, men ryktene går på at han starter mot Viking, og hvis ikke han driter seg ut de påfølgende kampene, så starter han i første seriekamp. Nå står altså Alexander Stølås her og debatterer sin egen plass. Blir det han eller Tore Pedersen? Hvem tror du kommer til å bekle venstrebekken mot Sarpsborg? Ja, jeg har alltid vært en stor fan av Stølås. Jeg ser det siste året, spesielt siste halvannet året, at han har en nedadgående formkue.
Han er en spiller som tar ekstremt vare på seg selv, så jeg er litt skuffet over at ikke han har fått mer igjen for den tiden han har investert i sin egen kropp og sin egen trening. Så jeg hadde nok gått for Tore Pedersen som venstrebekk hvis jeg skulle ha tatt ut et startlager. Mikkel Dessler, sier han seg selv på høyrebekken? Ja, den sier seg selv. Dessler har vist gjennom de siste årene at han er en av Eliteseriens beste høyrebekker, så han er selvskreven på høyrebekk. Sier midtstopper på seg selv? Ja, det sier seg ikke selv, for der er det flere om beinet. Men skulle vi valgt i dag, så hadde jeg valgt Tidemann selvfølgelig, som en sjef bak i forsvaret, sammen med Palle. På midten, ja, vi kan vel, en går vel for 4-2-3-1 her nå, det er det som blir fasongen til FK Haugesund nå i starten, tror du ikke det? Ja, nå får vi ikke avgjort det før sikkert neste kamp mot Viking, for jeg tenker det er måten de fremstår mot Viking, det er måten de starter første seriekamp. Men jeg tror jo at basert på det spillermaterialet de har nå, så spiller de 4-2-3-1, og da får vi en 2 over midten, og sånn som det ser ut nå, og sånn som jeg mener at det bør være, så er det Kevin og Bruno Leite som bør inneha de to plassene der. Ja, du tror det blir det også, selv om ikke Bruno starter i dag? Ja, altså det som er med Bruno, det er jo den kontraktsituasjonen hans. Men jeg tror jo at FKH er i en posisjon der at de må bruke alle spillerne, uavhengig av kontrakt, fordi at det har de ikke noe valg, så de vil tro at det er en vettig spiller med de beste spillerne, og da er Bruno og Kevin de foretrukne over midten. Da har vi gjennomgått 4-2. 3-1 til slutt, den sier seg selv på topp det. Altså, den 10-posisjonen som vi snakker om, det er den som Liseth spilte i dag, den er jo selvskreven. Den heter jo Sondre Liseth-rollen den nå. Foran der igjen er det jo Vadji, og så har vi to spennende kanter, og Kim spiller på deg. Det tror jeg blir Badu, som kommer inn i dag og gjør en frisk innhopp. Badu og velde på hver sin kant. Da har vi masse krydder, og da har du en 4-år bandet på topp der, som kommer til å skape mye problemer for motstanderne i årets Eliteserie. Jeg har jo en viss forståelse for at du setter Badu fra start her, men samtidig så fremstår han som en sånn super innbytter med den farten sin, og kanskje litt uskolerte fortsatt. Og ja, men det er litt sånn som jeg sier innledningsvis her, det er litt sånn kampbilder som avgjør. Det er jo ikke alle kampbilder som klær Badu, og så er det noen kampbilder som klær Niklas Sandberg. Sant? Så det er litt sånn avhengig av motstander, hjemme, borte og så videre, så er det flere ting som spiller inn der. Men at du kan veksle mellom de to, det er jo bare ekstremt bra. Da har du mange strenger å spille på. Ellers så hører vi at det er tøffe tider i FK Haugesund om dagen. 2,5 stilling skal vekk. Likevel så skal klubben prøve å sikre seg en spiller til, for de må vernes bort. Det er det de lever av, sier de. Har du tro på det? Og i tilfelle, hva type er det du tror de leter etter? Ja, nå må de ha noe over midten, i forhold til hva som skjer med Bruno, det vet du aldri heller. Men det viktigste er at de får folk inn, for du ser at hvis Tidemann og Dessler er vekk i dag, så begynner det å bli tynt på benken, masse unge gutter, som aldri har spilt et minutt i Eliteserien, så det må styrke spredden, for ellers så kommer det til å bli en veldig tøff sesong for FK Haugesund. Enkelte er voldsomt optimistiske. De mener at FK Haugesund har et ganske så godt lag i år, andre holder litt mer igjen. Hvor tror du dette FKH-laget kan ende med den stallen de har i dag, hvis de ikke får noe mer forsterkninger? Nei, altså det er ekstremt tøff konkurranse i årets Eliteserie. Det er mange lag som satser, og det er mange. Altså jeg tror det blir jevnere i toppen noen gang, og så er det liksom litt under det i topp 5-6 da, så jeg tror FKH kan klare seg hvis de får en par, så får de litt større bredde, så har de veldig god 13-14 mann, så jeg kan tenke meg mellom 6. og 8. plass hadde jeg i hvert fall vært strålende fornøyd med. Ja. Jostein Grenau, han var sur den der siste der, men heldigvis ikke snakket om poeng i dag. Nei, det hadde vært trasigt hadde du sleppt inn den i en seriekamp, men du skal jo ikke slippe han inn uansett, så det er greit å få det bildet der, så vi får vist det og jobbe med og ikke havne i sånn situasjon igjen. Er du fornøyd med det guttene dine viste i årets første treningskamp? Ja, da, deler av det vi er fornøyd med, og så er det jo selvsagt mye å henge fingrene i de neste vekene fremover. Men det var godt å komme i gang og så få de problemstillingene opp på bordet, og så kan vi jobbe mer konkret med det både på tegnebrett og ikke minst på treningsfeltet.
Det er to treningskamper igjen. Hvor toppa var dagens første elver? Ja, han var ganske bra toppa, han var det. Ja, jeg tenker for eksempel Frank Stopple i mål kontra ja, de to andre på så vidt. Ja, det er jo jevnt på keeperplassen. Vi har tre gode keeper, så det er godt. Ja. Stemmer rykten om at det er bestemt at Egil Selvik skal stå mot Viking til helga? Ja da, han står nok mot Viking, ja. Hva var grunnen til at du skiftet kant på Kristoffer og Sandberg? Ja, når det var to spillere som trivs i boks, så var det med tanke for å få litt mer innlegg enn det vi gjerne fikk i dag. Men lot oss... Ja, så er det mer forklaringer bak det, men det blir sikkert detaljer. Fikk det vi kjører på nå? Jeg tenker på Sondre Liseth. Han får vel høyest skår på spillerbørsen til ferdig her i dag. Føler du at han har vært så god som du håpte at han skulle være? Nei, det er vel for at han ligner på ferdig selv. Han ser mye av Liseth i seg selv. Så han kommer til å få høye karakterer hele sesongen, han, hvis han er på banen. Men, ja, altså, han er bra. Det er en bra spiss. Han må bli enda kvassere før mål. Han må utvide avslutningsrepertoaret sitt, og så må vi få han opp enda i knepp fitnessmessig. Så tror jeg det er en ok signering. Men det virker som en voldsomt god arbeidsmoral og sprer masse entusiasme rundt seg. Ja, jeg beit å merke det. Det var litt overraskende. Han har mye entusiasme i seg, men han forstår presset på en litt annen måte enn en Vadji. Så å få to verbale på banen med han og Benji, det er faktisk en stor fordel. To treningskamper igjen nå altså, mot Viking og Start. Er det nok, føler du, eller kunne du trengt deg atskillig bedre tid? Ja, altså, jeg kunne det. Vi ligger jo litt bak det andre. Det er jo forståelig da. Vi har hatt 4-5 veker mindre enn det vi skal konkurrere med, men jeg er voldsomt glad for den ekstra veka, at vi kan jobbe. Men så er stå. Jeg tror vi skal takle det bra.